Det var jo også en annen proletardikter som spilte stor rolle for dem i de tidlige årene. Ja, det var det. Det var Thorleif Aurdal. Han bodde bare et par kvartaler fra meg ved Birkelund der i Sleppegelsgaten. Og han utga i 1916 sin diktsamling Ørneland, som vakte stor oppsikt med en gang. Og men dessverre, han ble ikke gammel. Han døde 2 år efter han døde i 1918, og da var han 23 år gammel. Han døde av det vi den gang kalte fattigmannssjuken, tuberkulose. Hvite sotte. Og jeg har et lite dikt av ham som jeg også gjerne vil lese. Det er faktisk talt hans programerklæring som dikter. Og jeg kan fullt ut underskrive den jeg også.